Hei, da var vi kommet til video nummer 3 om funksjoner, og det vi skal se på nå, det er det som kalles for lineære funksjoner. En lineær funksjon, det er en funksjon som kan se sånn her ut. Det er altså en funksjon der grafen er en rett linje. Så en lineær funksjon kan se ut sånn her, eller sånn, eller sånn. Sånn, eller det kan se sånn ut, eller til og med se sånn ut, eller sånn. Så det kan nesten være i hvilken som helst rett linje i koordinatsystemet vårt. Det eneste som ikke er tillatt, det er en linje som går beint oppover. Og grunnen til at det ikke er tillatt, det kommer av definisjonen på en funksjon. For en funksjon kan ikke ha flere funksjonsverdier for samme x-verdi. Hvis vi husker den tegningen her, så er det ikke tillatt at vi putter inn en verdi, så får vi ut flere forskjellige verdier. Det er ikke tillatt på funksjoner. Så da, i dette tilfellet så ser vi at vi putter inn verdien 2, x er lik 2. Og da vil alle verdiene som ligger på den oransje linjen vil komme ut av maskinen vår. Så vi vil få ut verdien y er lik 1, y er lik 2, y er lik 2,5, 3, 4, og alle verdier som ligger på den oransje linjen. Og det er ikke tillatt etter definisjonen på en funksjon. Vi kan ha en formel der det vil bli en beinlinje som går rett oppover, men det kalles ikke for en funksjon. Så da kan vi bare også ta noen eksempler på funksjoner som ikke er lineære funksjoner. Dette for eksempel er jo ikke i beinlinja, så det er ikke en lineær funksjon. Her er heller ikke i beinlinja. Og heller ikke det. Alle de tre her er funksjoner, men det er ikke lineære funksjoner. Så da skal vi ta litt om noen spesielle egenskaper ved lineære funksjoner. Alle lineære funksjoner kan vi sette på den formen her. Y er lik ax pluss b, der a og b er tall. Da må vi bare være litt obs på at nå står det pluss b her, men det kan også stå minus b. At b er et negativt tall, og a kan også være et negativt tall. Da skal vi bruke den grafen som vi tegner inn her, som et eksempel, og prøve å finne hva funksjon det er. Og da begynner vi med å finne hva b skal være her. Og hvis vi da tenker oss at vi putter inn x er lik 0, sånn at vi får y er lik a ganger 0 pluss b, at x er lik 0, da skal grafen da ligge på y-aksen, på den røde linjen her. Og det ser vi at det gjør den der nede, der y er lik minus 1. Så vi bare setter det inn her i formen for funksjon. Så tar vi bort det som blir 0. A ganger 0 blir 0. Da ser vi at b må være minus 1. Det kan vi bare putte inn i funksjon. Da har vi at denne funksjonen må være y er lik ax minus 1. Og da kan vi legge merke til at b-en her, i det tilfellet her, minus 1, er det stedet der grafen skjærer y-aksen. Og sånn er det på alle lineære funksjoner. Og a-en her, det er stigningstallet til funksjonen. Og det betyr hvor mye y-verdien øker hver gang vi øker x-verdien med 1. Så for å finne det nå, kan vi begynne på en tilfeldig plass på grafen, så går vi ett steg ut til høyre, det vil si vi øker x-verdien med 1, og så ser vi hvor mye y-verdien øker da. Her ser vi at den øker med 2. Øker med 1 til, så øker den fortsatt med 2, og øker med 2. Og det er en spesiell egenskap ved alle lineære funksjoner, at de øker like mye overalt på grafen. Så her ser vi at den øker med 2
hver gang vi øker x verdien med 1. Og da er stigningstallet til denne funksjonen 2. Vi putter det inn i stedet for a. Vi får y er lik 2x minus 1. Og da har vi funnet funksjonen til den grafen her. Vi har funnet stigningstallet og plassen der den skjærer y-aksen. Sånn, så bare for å oppsummere, i en funksjon som er på den formen her, det vil si en linjær funksjon, y er lik ax pluss b, så er a stigningstallet til funksjonen, og b er stedet der grafen skjærer y-aksen. Og både a og b kan være negative tall, og de kan også være null. Så skal vi bare avslutte med et nytt eksempel. Så skal vi finne hvilken funksjon det her er. Begynner vi med grunnformen til alle lineære funksjoner, kan vi begynne med å finne stedet der grafen skjærer y-aksen, som er der, det vil si en halv eller pluss en halv, sett inn i stedet for b. Sånn. Og så skal vi finne stigningstallet til funksjonen. Da kan vi bare begynne et helt vilkårlig sted på grafen og gå og øke x-verdien med 1. Og så ser vi hvor mye y-verdien endres med. Og i dette tilfellet så ser vi at funksjonsverdien faktisk minsker med en halv. Og det vil si at vi får et negativt stigningstall. Så da vil a her være minus en halv hvis y-verdien minsker. Så da vil funksjonen bli y er lik minus en halv x pluss en halv.